banemotor er jo, han bygger og vedlikeholder spor og ja, underbygningen, hvordan underbygningen skal være, sporveksler. Ja, når man bygger på et nytt spor da, og du har masseskifte, så skal det fylles opp og avrettes med et lag med pukk, 30-40 cm. Og så, når det er ferdig avrettet, så legger du ut sviller. Og de skal jo ligge med senter 60. Og så legger du på stålet, skinnen da, og befestiger det. Og så blir det tilført mer pukk, og så skal det pakkes og justeres da, så det ligger riktig både høyde og side. Så kommer sveisingen da til slutt. Det vi skal gjøre her nå, det er å bytte skinner. Så, ja. Som banemontør så er du alltid på forskjellige jobber. Det er aldri det samme. Det går fra forskjellig fra dag til dag. Forskjellige steder, og du driver alltid ute. Det er jo godt å være ute i frisk luft. Og, nei, jeg trives veldig med at vi er på forskjellige plasser, at det ikke blir samme sted hele tiden. Så hver dag er forskjellig. Og du blir ganske godt kjent og blir kamerater med alle på jobben. Og ja, du gruer deg ikke for å gå på jobb, for å si det sånn. Så kommer det to småbiter som skal inn. Ja. Når du er banemontør da, og har gjort en jobb, så må du skrive et skjema som er påsetting av trafikk, så du er klar for kjøring av tog. Så skal det dokumenteres på hva som er gjort og når, og så går mye på sikkerhet. Ja, du føler egentlig litt ansvar, men du jobber som regel i team, så det er flere som passer på hverandre, så det går som regel greit, altså. Så, sånn som det er i dag, at miljø og at de har jo sagt at de skal investere mer i jernbane med nye dobbeltspor, flere plasser, og det blir ikke mindre å gjøre, det tror jeg heller. Det går andre veien, men det er akkurat dette her når det gjelder jernbane, i hvert fall at det blir mer å gjøre.